30 minutter fra nå. Og nå skal vi se opp Camilla, a.k.a. treningsfrue. Hva gjør dere I denne konkurransen her? Veldig godt, da skal vi gi karakterer. Anita gir en 7 av 10. 6. Nå kan dommeren spise litt og smake litt like god. Ok, da har vi en viss. Vi gir en 6'er. 9. Vi ser hva du har gitt. 7'er.